Er det noe du har lyst til å si? Ja, det er det jeg har tenkt. Nei. Jeg har jo en del, jeg har mye scenerfaring. Jeg har jo ikke så mye teatererfaring, og i hvert fall ikke når det kommer til tragedie. Jeg har jo konsentrert meg mest om komedie i mitt liv, og de gangene jeg har vært innom mer tragiske ting er jo i film- og tv-sammenheng. Så det blir veldig spennende og en stor ny utfordring for meg dette her, med en av de virkelig legendariske mannlige hovedrollene i teaterverdenen. Willy Loman er en middelmådig mann med voldsomme ambisjoner, både på vegne av seg selv og på vegne av familien, egentlig. Og disse drømmene og visjonene blir etter hvert mer til fantasier og livsløgner. Og det preger hele familien, og han har ambisjoner da også på vegne av sine sønner, selvfølgelig. Og vi følger egentlig han i de siste to dagene i hans liv, hvor alt rakner. Så det blir ikke mer tragedie enn dette.